Hansson, kan du nå si og vedgå at din higen etter å gjøre dette raskt nok vil gå ut over velferden? Det vil det overhovedet ikke. Delvis fordi at dette er en omstilling vi skal gjøre over tid. Og det er ganske interessant å tenke på hva Stortinget gjorde i 1970. Da vedtok Stortinget at vi skulle utvikle en ny oljesektor. Vi vedtok 10 bud for hvordan den oljesektoren skulle utvikles. Og så gjorde vi jobben. Det var en kjempesuksess. Den typen politisk retning og den typen politisk tenking trenger vi om igjen. Og så er velferdsspørsmålet mer enn et spørsmål om akkurat kjøpekraften ut av lommeboka og inn i antall mobiltelefoner. Det er et spørsmål om livskvalitet. Og en av de tingene Miljøpartiet De Grønne tilbyr Norge, det er en debatt om hva det egentlig er å ha det godt i Norge i 2050 og 2070. Og det er ikke nødvendigvis å ha et enda høyere forbruk. Det er å ha et bedre liv, kanskje bedre tid, kanskje mer oppmerksomhet om andre verdier i livet enn det som driver oss inn i litt for mye stress og alt for mye miljøødeleggelse nå.